heter Herman Borøy og 18 år gammel og trener da BOF-partiet på Sygnevold Ballklubb. Takk. Du, det er en vanvittig sosial klubb, og vi er veldig opptatt av at det skal være en aktivitet for alle. At alle skulle kunne være med uansett, uavhengig av økonomi og om de har andre aktiviteter. Treningene går ut på at vi har flere minutter med oppvarming, gøye forskjellige oppvarminger. Akkurat nå er vi i det som heter en krig, og da har vi da to lag som spiller mot hverandre. Senere på treninga har vi en øvelse, og så spiller vi helt til slutt volleyball. Det passer egentlig for de fleste aldersgrupper, helt opp til ungdomsskolen, hele barnetrinnet. Og så gjerne ta med en forelder hvis du er veldig ung. Ja. Takk skal du ha. Super. Jo, nei, på sommeren når det blir litt finere vær, så stikker vi ut. Og da pleier vi å spille samvolleyball. Så vi har pleid å spille på Tangvall, banene oppe ved Tangvall ungdomsskole. Veldig flotte og fine baner. Så vi pleier å ha en og en halv time der. På cirka samme treningstid, to ganger i dag. Nei, møtter du! Åh! Jeg heter Linnea og går på volleyball. Hva synes du det er gøy å trene her? Ja, veldig. Hva synes du om miljøet her da? Det er veldig. Og trenerne, er de flinke? Ja, de har lært på veldig mye bra. Anbefaler du andre å begynne? Garantert. Og klasse er du går i da? Vil du anbefale andre på din alder å begynne her på volleyballen? Ja, absolutt. Vi har ikke vært gjerne som oppgjørte, og som så er det vi skal gi opp som har gjort det veien. Og du heter for noe? Johannes. Hvor lenge har du vært i volleyballen her da? Rundt et år, cirka. Og du trives? Ja, veldig. Miljøet her da, synes du om det da? Synes jeg er veldig bra. Ja, sier egentlig bare... Vi gjør egentlig bare fine ting til hverandre når vi... Ja, miljøet. Bernardo Milo. Så jeg vet ikke om jeg skulle ta med etter navn, men ja. Men hva synes du om det å gå på volleyball, da? Det er veldig gøy. Ja, er det noe du ser frem til hver gang, eller? Ja, jeg ser frem til å spille mot de andre som er med. Ja. Veldig bra! Hva er du på nå da? Jeg heter Theodor. Og hvor lenge har du gått her i volleyballen da? Jeg har gått kanskje cirka ett år. Nei, det er veldig godt miljø også.